trenger støtte fra prosjekt tilhørighet for å fortsette å danse sammen og spille danseglede. Støtt oss! Sportsklubben Rival her. Jeg vil takke Kjellinge Røkke og Molde fotballklubb for prosjekt tilhørighet. Et helt unikt prosjekt som gir oss som klubb et større handlingsrom. Prosjekt tilhørighet har vært med å bidra til kunstgressbanen vår er blitt nedbetalt. I tillegg til at vi har fått bygd på en garasje. Så jeg ønsker å oppfordre alle til å stille opp på kamp når det blir mulighet for det. Peisa på! Kirkens SOS Møre og Romsdal er veldig takknemlig for den støtten som vi mottar via prosjekt tilhørighet. Det har stor betydning for å kunne videreføre vår døgnåpne krisetjeneste på telefon og internett, og for de frivillige som er tilknyttet vårt vaktrom i Molde. Tusen takk, spesielt for støtten nå i denne krevende tida, der veldig mange har behov for noen å snakke med. Tusen takk for all støtta vi har fått fra prosjekt tilhørighet. I august 2020 flytter vi inn i ny turnhall i idrettens hus. Penger fra prosjektet skal vi bruke til å kjøpe nytt turnutstyr. Tusen takk! Hei sånn! Nysund fotball har stor nytte av pengene fra prosjekt tilhørighet. Det er med på å sørge for at vi har lave treningsavgifter, gode treningsfasiliteter og bra med utstyr. Så støtt MFK, kjøp sesongkort, så støtter du Nysund her. Vi er NFU Molde, så foreningen for utviklingshemmet. Jeg er veldig takknemlig for støtten vi får gjennom det prosjekt tilhørighet. Det hjelper oss veldig når vi skal arrangere tilstillinger for medlemmene våre, så de får en lavere kostnad. Så håper at det fortsetter. Takk så lenge. Vi på Poloppeteatret setter stor pris på bidraget fra prosjekt tilhørighet. Med 25 på Poloppa er vi en relativt liten gjeng der små summer utgjør mye. Prosjekt tilhørighet bidrar til å gi alle loppene våre et godt fritidstilbud og å glede mange unger gjennom forestillingene våre. Tusen takk! På plass! Jep! Tusen takk, prosjekt tilhørighet!